Hallo og velkommen tilbake til en ny Hildur-tester. I dag skal vi teste ut Superflight. Er det vind vi hører? Jeg tror det. Det jeg lurer på, vi ser ikke musepekeren, men ser dere på utsida til det øya, så er det noen sånne der... Er det eksplosjoner, eller er det liksom skyer, eller er det veldig store mygg? Jeg vet ikke. Jeg går ut ifra at Enter gjør at jeg starter spillet. Yep. Oh my god. Må jeg gjøre noe? Oh gud, ja! Hvordan styrer jeg? Fuck. Fly coast. Close to the walls to get points. Fly through holes and stuff. Get more points. Okay. Hva det her? Okay. Kontrollene liksom motsatt av det jeg... Ser for meg. Jeg må trykke nedover for å fære oppover. Oi da. Ok, jeg begynner å bli flink, jeg lover. Men. Skulle ønske vi kunne liksom fære litt saktere. Får se hvis jeg fære inn i dem der. Ingenting. Oh my god, ok, jeg tror det gjør at jeg liksom mester kontrollen litt. Ok. Jeg prøver febrilsk å prøve å komme til den lilla tingeren. Hva skjer hvis jeg bare fær nedover her, da? Ok, det virker ikke trygt. What? Wow. Jeg har satt på send-mode. Og... at kontrollene mine opp og ned er inverted. Sånn at når jeg nå trykker ned, så går jeg faktisk... Eller flyger jeg faktisk ned. Det gjorde det litt mindre forvirrende for meg. Fordi at jeg er en gammel dame, vet dere. Gud. Og jeg tror... Jeg flyr litt saktere i send mode. Det er tunneller der. Oh my god. Ok, jeg trykk opp i stedet for det. Ok. Hva liksom skjer hvis jeg... fær lengre ned, da? Nå er jeg nysgjerrig. Kommer jeg til enda en verden, liksom? My god. Ok. Jeg må si det ser veldig fint ut, da. Altså, selvfølgelig, alt av sånne blokker og sånn der, det minner meg om Minecraft, men se på teksturene, for eksempel, på det steinen her. Det minner meg om sånn der type, sånn der... Sånn stein jeg kunne ha tenkt meg å ha i bokhylla mi, liksom. Jeg kommer ikke på hva de typene heter i farten. Men altså, det finnes jo mange typer steiner som liksom... blir nærmest som firkanter opp og firkanter opp og firkanter. Jeg tror å vinne for så vidt styrer oss litt. For se, nå trykte jeg ikke noen ting. Men jeg er på vei ned.
Og nå trykker jeg oppover, men det er jo kanskje også. Det er som at jeg stritter imot vind. Oh my god. Ok, så her er ganske likt bare... Jeg vet ikke hva jeg skal si en gang. Det var veldig chill. Det her var grått da. Grått og grønt. Skal vi fære ned en gang til? Eller skal vi prøve å fære inn i den lilla greien? Oh, nå kommer vi til en lilla verden. Eller kanskje det er bare bakgrunnsfargen som forandrer seg? Jeg vet ikke. Vi prøver å fære nedover. Oh my god, ok, det her er min favoritt. Så langt. Det, oi, shit, nei, jeg vil ikke dø på den fine plassen her. Se! Oh my god, se hvor vakkert. Jeg lurer på hvor mange verdener det er. Det står liksom maps her. Jeg kan create map. Jeg kan save current map, så det er kanskje tilfeldig. Hva slags kart man? Jeg savet den. Den jeg var i nå. Oh my god. Ok, men den her verden er absolutt min favoritt. Der var vi ganske nært. Jeg fikk ikke noen poeng for det da, men... Nei! Jeg vil ikke ut herifra. Åh, Gud! Oh no! Please no. Jeg vil ikke bort herifra! Oi. Vi sier at det var med vilje. Sant? Oi, kamera vet ikke helt hva den skulle gjøre, tror jeg ikke. Kanskje denne blir påvirket av vind, stakkaren. Uansett, det her var ufattelig chill. Selv om den flyg litt for fort for meg. Jeg er en gammel dame, som dere vet. Men jeg tror det her er et sånt spill man kunne liksom leke seg med. Og prøvde å liksom finne ut av ting. Og også det å utforske de ulike verdenene. Dette er min favoritt, men altså, det må jo være flere typer. Kanskje er det til og med andre oppbygginger. Hvem vet? Jeg likte det her. Jeg håper dere også likte det her. Det var en veldig kort video, kanskje. Men, ja. Det går fint det. Så takk for at dere så på. Og så snakkes vi i neste episode til hva det enn blir. Ha det bra. Og tusen takk til mine Patreons, Koffein, Tedro og Sara. Dere er super. Hurra for dere!